Du lurer kanskje på hva som er så spesielt med brokkoli, og hvorfor vi skal ete den. Jeg elsker brokkoli. Det er fordi at den tilhører korsblomstfamilien. Det er spesielle plantestoff i brokkoli og andre korsblomstgrønnsaker som heter glukosinolater. Og dem er det du vil ha, vet du. For det at det er dem tarmbakteriefloraen din elsker. Studier viser faktisk at brokkoli og korsblomstgrønnsaker, hvis du begynner å spise det i en porsjon av ca. 3 dl om dag, det er ikke mer enn her, så kan du dempe inflammasjon i kroppen med 25%. Bare med den lille dusken her, det klarer du. Andre studier viser på røykere, 27 studenter begynte å spise brokkoli. Mengden med genskade i kroppen deres på grunn av røyken ble redusert med 23% når de begynte å spise brokkoli. Så her klarer du å få til litt korsblomstgrønnsaker og særlig brokkoli hver eneste dag for tarmfloraen, kroppen og toppen.